Hva skjer da? Ok, greit. Dere vet hvem det er. Dere vet hva tiden er. I dag vi skal snakke om hva da? Vi skal snakke om en ting som er jævlig spennende for dritmange her. Vi skal snakke om aksjer. Nå, før vi går inn på detalj på noe som helst måte, hvis du lurer på hvorfor jeg holdt en mikrofon, jeg skulle liksom prøve å koble den mikrofonen her til telefonen der, eller kamera der, så at du hører det bedre. Det gikk ikke, så det er en waste. Så jeg vet ikke så mye om aksjer i forhold til deg, men jeg kan noe, ok? Så hvis du ikke vet noe, skal jeg forklare veldig kjapt hva aksjer går ut på, ok? Så aksjer er basically at du kjøper en eiendel til et firma, sant? Nå i Norge er det sånn at du kan starte et AS på 30 000 kroner, men hva er et AS? Og hvordan fungerer hele systemet? Så i stedet for at jeg sitter her og forklarer deg det, så er det mye lettere hvis jeg viser deg det i stedet. Greit. La oss gå tilbake til der vi var. Sånn, ok? La oss si at du skal starte, eller du skal kjøpe aksjer til en bedrift. La oss kalle det Pære AS, fordi det er en pære rett her. Og du skal kjøpe aksjer til Pære AS. Nå, bare for simpelhetens skyld, la oss bare si at du skal kjøpe aksjer hvert av 1000 kroner, ok? 1000 kroner. La oss si du får en aksjer for 1000 kroner. Og den aksjeren er så stor. Men det ser ut som Pære AS, de begynte å ta av, de begynte å bli gutta. Så de begynte å tjene veldig mye penger. Nå, den 3 år senere, du har glemt aksjeren din, du kommer tilbake 3 år senere, så er den verdt 10.000, ok? Bare av en aksje du har kjøpt. Og hvis du skal kjøpe en ny tilsvarende aksjer for en tusenlapp, det som har skjedd nå, er at den tusenlappen du skal kjøpe for nå, den har mistet verdien sin. Så basically, du får en mye mindre bit av kaka, ok? Så den nye tusenlappen du skal kjøpe nå, er verdt dette her. Det er det nye kakestykket du får, fremfor det her 3 år siden, skjønner du? Så det er det som er grunnprinsippet i aksjer. Nå, la oss gå tilbake til det. Så nå har du kjøpt en del av Banan AS, ikke sant? Og nå har du fått en kjapp illustrering på hvordan det ser ut hvis aksjen stiger i verdi. Og det samme gjelder hvis, eller det samme prinsippet gjelder hvis det synker i verdi, ok? Så hvis du noen gang lurer på, hei, hvordan kan jeg kjøpe en bit av Apple, eller i vårt tilfelle Banan AS? Så er det basically sånn, du kan eie en liten del av kaka. Nå, det er egentlig, prinsippet er ganske enkelt. Jo tidligere du kjøper, og hvis bedriften tar av, så jo mer kan du banke ut etterpå, ok? Så hvis du vet om alle de milliardærene som eier, eller som starter bedrifter, er fordi de har aksjekapital i bedriften, ok? Så det er det som er dagens video, det skulle ikke være noe langt deltatt. Hvis du allerede visste fra før av, sørg for at jeg visste av tiden din. Hvis du ikke visste fra før av, gjerne kommentere under hva du synes om dette her. Og hør, vi satser på et nytt mål. Vi skal få 10.000 subscribers, ok folkens? Vi skal steppe opp denne gamen her, det skal bli seriøst og greit. Så om du ikke har subscribe, klikk på linken under. Som vi sa, denne videoen her skulle ikke være så lang. Jeg håper du faktisk lærte noe. Kameramannen begynner å bli ganske gretten, så vi må fullføre videoen nå straks. Men, hva heter den? Fra forrige video, hvis du ikke har sett den, så sa jeg at du skulle tweete meg hvis det var noe. Fordi jeg liker Twitter, jeg skal begynne å bruke det mye. Problemet nå er at de skitne menneskene der blokkerte Twitter-brukeren min. Så nå er jeg utestengt. Så du kan ikke tweete meg, du kan ikke finne brukeren min, du kan ikke gjøre en dritt. Ok, basically. Så jeg må lage en ny bruker, men jeg prøver først å få tak i den før jeg lager en ny igjen. Nå inntil det jeg har sagt, hva heter den? Det er ikke noe vits å prøve å tweete meg. Jeg skal fikse det opp ASAP, men inntil da, bare kommenter på feltet under, og så snakkes vi der i stedet. Med det sagt, arrivederci.